Vi skal prøve, vi skal synge. Har du fyr? Og Lars Brennes. Ytterst I verden, ja, ytterst I vest, kan hende du seiler til skut. Kan hende du seiler tilfellig som gjest, kan hende du går der I rute. Men uansett trenger du et båt som fast, der du seiler din sjølast. Det nok at du står der og brenner, som en trofast gammel venn. Har du fyr? Har du løkte langs din lei? Har du fyr? Et signal om riktig vei. Ei lampe som gløder I mørket, og som loser deg åt og fram. Som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Og så tar deg hjem.
Hvis noen kan anbefale for å dele ut disse quiz-besvarene.